Se bak oss, Ellen Elias, det skjer ting. Å, oh, herregud, endelig den vakreste jenta i hele verden. I love you. Ja, og sist gang vi møttes, så skulle jeg være sånn politikerinspirasjon. Det dropper jeg ut, for det er mye mer gøy med fashion. Ja, ja, ja. Du, hva du har på deg i dag? I dag så har jeg på en kjole fra House of CB. Ja. Sko fra H&M. Veske vet ikke helt hvor. Og smykker fra litt all over the place. Ja, jeg ser The Cross. Ja. Jesus Superstar. Ja. Får jeg lov å spin around? Wow, vet du hvem du minner meg om? What do happen? Skash! Ja, herregud, den lille black dress. Så sexy. Oh, herregud, men du vet jo jeg er så forkjust i deg. Herregud. Jeg skal kaste en terning, men jeg tror ikke at du skal få lov å... Ja, kaste en terning først, og så kan vi sende deg videre. Jeg må bare prøve å gi deg rett og slett en fullstendig femmer, for det var så klint, gjennomført, og du er så vakker. Og så hadde du tålt enda mer glitter og enda mer stas. Så neste år, ba-ba-boom! Men du er jo så vakker uansett, så jeg skjønner. Du kan klippe på deg en søppelsekk og så er du helt gorgeous. I love you.